Ok, med en gang de piker, så skyter hun. Det var den sjukeste latteren jeg noen gang har hørt. Shit, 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 shit. Shit, de slåss mot noen, det er bare sprayende. Jonas, kom igjen da. Ta dem da. Kom og lek med Jonaren. Han er i sonen, han er i sonen. Tapp han, tapp han, tapp han. Han treffer ikke. Jonas! Å nei, å nei. Du bare skyter med suppress, skyter med suppress. De hører, og så ser de hvor de er fra hvis du treffer dem. Jeg recorder her, skulle ønske jeg kunne høre stemmen, at man kunne høre stemmen deres her, men... Shit, shit, shit! Bare skyt en av dem, og når han kommer, når han kommer. Nå er det faen meg matta. Nei! Er du faen blind? Se på skinnen deres! Se på skinnen deres, det er dritbra skinn, men de klarer faen ikke å treffe deg. Nei. Å nei, å nei. Ok, ta han der. Ta han der, ta han der. Han traff! Heia, Jonas. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg.